pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 18 av podcasten Pedagogisk intelligens. Jeg har som vanlig med meg Eva Brattvold. Hei, Eva. Hei. Dagens episode har vi kalt Planlegg undervisning med ChatGPT. Og veldig mye av denne verden med språkmodeller og ChatGPT, det går jo ut på å gjøre seg kjent med den og leke med den. Og Eva, du har leket med ChatGPT. Vi skal dele litt erfaringer i denne episoden og fortelle oss hva du vil fortelle i dag. Det jeg har gjort, det å bruke ChatGPT til å dypdykke litt i læreplan, og til å komme med forslag til hvordan undervisning kan gjennomføres for gitte kompetansemål. Og nå har jo jeg tatt utgangspunkt i noen kompetansemål i samfunnsfag etter fjerde trinn, og vanligvis vil man jo koble flere sammen, så her blir det jo kanskje litt sånn granulert med ett mål, men jeg synes likevel at den gir en god støtte og har lyst til å vise noen eksempler på det. Og så må jeg jo si det, Magnus, at vi har jo jobbet med ChatGPT en stund nå, selv om det ikke så lenge siden det kom heller. Og jeg må si det at jeg har brukt ChatGPT 4.0, og jeg synes det et enormt kvantesprang fra 3.5-versjonen, som på en måte den versjonen som alle kan bruke. Sånn at jeg vil anbefale å kanskje bruke den. Og så vil det jo komme flere andre, selvfølgelig med Bing og Google og alle sånne ting etter hvert. Men akkurat her har jeg brukt ChatGPT 4.0. Så dette klart, det en tjeneste du betaler for? Det en tjeneste jeg betaler for. Men jeg synes som sagt at den verdt det, fordi jeg synes det at den gir bedre resultater enn 3.5. Faktisk ganske store forskjeller. Ok, la oss se hva du har gjort for noe. Ja, noe av det første som jeg har gjort, det at jeg tok kompetansemålet og bare limte det inn og ba om at den analyserte det. Altså, det kan jo være litt vanskelig å forstå, men den deler da opp kompetansemålet i noen deler og prøver å forklare hva dette kan bety. Og jeg tenker at det et godt utgangspunkt for å liksom reflektere litt over kompetansemålet i seg selv. Nå tenker jeg jo også det at den veldig god for eksempel på samfunnsfag. Det ikke sikkert at den like god i alle andre fag, men som et utgangspunkt for hva betyr egentlig disse ordene som står i kompetansemålet. Og her ser man det at når jeg, for de som bare lytter, når jeg skriver en kompetansemål og presenterer menneskerettigheter og rettigheter som barn har, og reflekterer over hvorfor disse rettighetene finnes, så deler den det opp i presentasjon av menneskerettigheter, refleksjon over eksistensen av rettighetene, og hvordan man kan kommunisere og presentere dette på forståelige måter. Så det egentlig bare en analyse av selve det som står på en måte. Så, men som et utgangspunkt, jeg tenker at det fint å begynne der. Men kanskje viktigere det neste som kommer, nemlig jeg ba om å få ut nøkkelbegrepene. Altså, hva de viktige begrepene å ha med seg når du skal undervise i dette kompetansemålet? Og sånn som her har den jo foreslått da menneskerettigheter, barns rettigheter, FNs barnekonvensjon, og så refleksjon og presentasjon som hentet da fra kompetansemålet, at det noe man skal kunne og forklare litt om det. Og da tenker jeg litt sånn at når det står menneskerettigheter, barns rettigheter og FNs barnekonvensjon, så det også et godt utgangspunkt for å tenke det at ja, dette noe av kanskje de fagtekstene vi trenger å få inn for elevene. Dette noe kunnskap de skal ha også. Og den jo ganske god på å lage sånne fagtekster, så jeg viser et kort eksempel helt mot tampen av denne podcasten på akkurat det. Men så vet du, Magnus, at når vi sitter og jobber, så det jo noe som heter læringsmål også. Men bare før jeg kommer til de, så si det at det å forklare noen av disse begrepene,
den jo også veldig flink til. Så her det litt sånn forslag til hvordan kan du forklare for andre disse begrepene i litt sånn kort versjon. Men her kommer jo læringsmålene, og du kjenner jo til at vi bruker jo kunnskap, ferdigheter og kompetanse, eller hva vi kaller det, vi sier kunnskap, ferdigheter og annen kompetanse, det vil si, grunnleggende kompetanse når vi lager studier. Ja. Og det er jo en god indeling, tenker jeg da, å ha de. Og derfor så har jeg bedt ChatGPT om til dette kompetansemålet og lage læringsmålene og fordele de på den måten som vi vant til å dele det opp på. Og da tenker jo jeg alltid at kunnskap ofte den undervisningen som foregår, de tekstene som skal leses og så videre. Ferdigheter jo ofte noe man skal gjøre praktisk. Og så kommer kompetansen som handler mye om refleksjoner, liksom metaperspektivet som man skal jobbe med. Men når du og jeg leser sånne ting som det her, så tenker jeg at kanskje det litt vanskelig for elever å forstå, da. Altså sånn, identifisere de grunnleggende menneskerettighetene og rettighetene barn har ifølge FNs barnekonvensjon, som et av kunnskapsmålene. Det jo ikke så lettfordøyelig kanskje for en tiåring. Nei, så da kan du få litt hjelp da, eller til å på en måte oversette det til forståelig for en tiåring? Ja, og det her jeg tenker at ChatGPT ganske fint. Så når vi har jo snakket om det før med å gjøre teksten enklere for eksempel. Så jeg sa det at gjør om disse kompetansemålene, eller disse læringsmålene som står her for lærere, til å bli mer forståelig for en elev på 10 år. Og det klart det at når elevene får vite at du skal kunne navngi de viktigste rettighetene alle mennesker og barn har, og du skal vite hvorfor disse rettighetene så viktige, så det jo veldig mye enklere kunnskapsmål å forstå enn det jeg nevnte i stad, med å identifisere rettighetene. Genialt. Ja, og det litt det jeg tenker at jeg ser jo det at det mange som på en måte presenterer kompetansemål for elevene ute, og jeg ser jo det i forhold til studiene vi har ellers, at det mange som har litt problemer med å lage disse læringsmålene og gjøre de enkle å forstå for elevene, at man kan slite litt der, og da tenker jeg at dette jo en helt ypperlig måte å forklare om læringsmålene på. Og det må jeg virkelig slenge meg på, Eva, for ofte så ser vi at når studentene på våre MOOC-studier skal lage et undervisningsopplegg, så skal de ha inn læringsmål og så videre, og så de ofte for avanserte. Så dette her tenker jeg kan være et veldig godt hjelpemiddel i hverdagen for læreren. Ja, og jeg tenker også sånn, for eksempel dette kompetansebegrepet, som kan være litt vanskelig, at du skal reflektere over og sånn. Her ser vi jo det her at, når jeg sier det at, forståelig for en elev på 10 år, og den sier sånn, du skal bruke det du vet til å ta om disse rettighetene, til å ta gode valg, du skal kunne dele dine tanker og ideer på en fin måte, og forstå hvor viktig det er, så det et språk som jeg tror at mye enklere å forstå, og kanskje ikke bare for elevene, men jeg tenker kanskje for foreldrene også. Hvis de ser på noe sånt, så skjønner hva det egentlig er man skal lære. Jeg tenker at vi har kanskje en mulighet for å differensiere her og Eva i klassen også, for vi har jo hatt en oppgave til våre studenter der de skal vurdere om de hadde oppdaget at elevene hadde juksa og brukt ChatGPT i oppgaveinnlevering. Og veldig ofte så har våre studenter da sagt at de ville oppdaget det, for språket for bra. Og da har de ofte da skrevet språket som en 10-åring, men noe av det som en god del av studentene våre har lekt med da, og sagt at derimot hadde du, hvis jeg har 10-åringer, men hadde du skrevet det som en 8-åring, så hadde de hatt mer problemer med å på en måte ta at det var virkelig en kunstig intelligens som hadde skrevet det. Så jeg ser for meg, hvis vi overfører det til det du presenterer her, så kunne jo kanskje noen fått det som en 12-åring, noen som en 10-åring og noen som en 8-åring i forhold til at eleven befinner seg på litt forskjellige steder.
Ja, og så kan jeg jo si det at jeg har bevisst valgt her å angi alder. Fordi at jeg har sett det at det er mye lettere å få språket litt der jeg vil ha det, når jeg er oppe i alder i stedet for klassetrinn. Og det kan jo være fordi at man regner litt, altså det er jo oversetting mellom språk her, og den er jo veldig amerikansk, så jeg tror det at det er enklere for ChatGPT å finne det riktige nivået når jeg er oppe i alder, men det er bare en sånn hypotese jeg har da, rundt det, så jeg skal ikke slå fast at det er riktig. Men så tenkte jeg det her at, ok, nå går jeg videre, jeg skal jo undervise i dette kompetansemålet, når jeg har fått opp noe om hva elevene på en måte skal ha lært. Og da ba jeg den om å lage et undervisningsopplegg. Og det er klart at man skal jo ikke ta dette her helt sånn rått å bruke, men jeg tenker som et utgangspunkt, noen ideer for deg til å jobbe med undervisningen, så er dette godt. Og her er det for eksempel sånn, når jeg sier at lag dette undervisningsopplegget passende for elever på 10 år, må huske på å ha med det, så sier den for eksempel at jo, først kan vi ha en innledning, og så er jeg ikke helt sikker på den tidsforslaget som den av og til kommer opp med, om det er riktig tid å bruke. Det er noe som du som lærer må vurdere. Men her er en innledning, 15 minutter står det, jeg tror kanskje jeg ville ha brukt noe mer. Start med å introdusere begrepet rettigheter, bruk enkle eksempler fra hverdagen som retten til å få mat, retten til å gå på skole, retten til å leke og så videre. Og jeg tenker at ja, det er en kjempegod start på det. Og at det finnes da spesielle regler som er laget for å beskytte alle mennesker, og spesielt barn. Og så kan man da gå videre, og så kommer det en hoveddel, og her står det jo liksom at man skal gå igjennom de viktigste menneskerettighetene og barns rettigheter ved hjelp av en PowerPoint eller en plakat, bruk enkelt språk og illustrasjoner. Og det er også en sånn ting som du kan spørre om videre og si sånn, lag et forslag til det, av hva jeg bør ha med i en sånn type presentasjon. Men jeg skal vise noen andre ting som jeg har spurt om i forhold til dette opplegget som ligger der, som den har laget for meg. Jeg har for eksempel spurt, hva slags type oppgave kan elevene få for å demonstrere kompetansen sin når det gjelder at de skal kunne bruke det de vet om rettigheten til å snakke om ting som skjer i verden rundt oss, og bruke det man vet om disse rettighetene til å ta gode valg. Og da kommer det noen forslag her. Den sier vi kan ha en nyhetsdiskusjon, et rollespill. Og når det gjelder dette rollespillet, så står det lag scenarier. Så tenker jeg kanskje det ikke er så enkelt for deg som lærer å tenke, ja, hva skal det være for noe? Sånn umiddelbart. Det er jo mange som har gode erfaringer og har sikkert mye på blokka fra før, men her kan du få noen ideer. Og det jeg tenker da, det er at jeg ga ChatGPT til oppgaven med gi noen praktiske eksempler på slike rollespill beregnet for elever på 10 år. Og her har den kommet opp med flere mulige slike scenarier. Retten til å bli hørt for eksempel, og hvor det står at situasjonen er at i klasserommet blir det bestemt at det skal velges en ny klasseleder. Noen barn mener at det bare bør være de eldste elevene som kan bli valgt. Og så skal man da ha rollespill hvor de diskuterer og stemmer over for eksempel. Eller dette er med at skolens fotballbane er alltid de eldste elevene som er der etter skoletid, så hvordan skal man få tid til å spille for de yngre elevene, og da skal man forhandle om en slags løsning som et rollespill. Og her er det også noen andre fiktive scenarier som jeg ba om, at hva slags scenarier kan man bruke for disse elevene, hvor man kan vise at barns rettigheter blir brutt. Og så får man jo da si at noen av de synes man er gode, og noen synes man er dårlige. For eksempel dette her med å uttrykke seg fritt, da. At i klasserommet til Fredrik er det en streng lærer som ikke lar elevene si hva de mener. Hvis en elev ikke er enig med læreren, får de ikke lov til å si det. Dette er en krenkelse av barns rett til å uttrykke sine meninger. Så kan du spille videre på disse praktiske scenariene, og bygge det om til hva som passer for deg og din klasse, tenker jeg. Det er ikke alle som er kreative, Magnus. Nei, det er jo, og man er ikke kreativ på alt. Altså, man har sine spesialområder, og så er man ofte en allmennlærer, da, den underviser jo mange fag. Så i de fagene som ikke er de sterkeste, tenker jeg at dette kan være kjempehjelp. Ja, og som sagt,
Dette et utgangspunkt for å designe din egen undervisning. Det jo ikke noe fasitsvar det her. Her tenkte jeg skulle bare vise at jeg ba om en kort fagtekst tilpasset elevgruppa på 10 år om barns rettigheter. Og da kommer den med et forslag, og så går det an å bruke dette som en del av den powerpointen man snakker om, eller man omarbeider den på annen måte, at det kan være en introduksjon til oppgaver man skal gjøre i klasserommet og lignende. Og vi hadde jo med oss Odin Nøsen her i de foregående episodene av podcasten, og han sa noe om at kanskje forlagene burde bli litt redde. Og når jeg ser at det kommer ut sånne fagtekster som det er, så tenker jeg jo at jeg helt enig i det. Kanskje forlagene bør bli litt redde, rett og slett, når man kan på en måte få opp dette her. Men det krever jo bearbeiding, selvfølgelig, og det krever fagkunnskap hos deg som lærer, at du faktisk ser om dette en god tekst? Er det en tekst som er faglig sterk nok? Er den tilpasset målgruppa og så videre? Men som en introduksjon til oppgaver i hvert fall, for en oppsummering av hva det vi skal jobbe med nå, så tenker jeg at den kan være fin. Og dette kan man jo bearbeide videre, litt sånn som man har. Jeg lagde også en modelltekst i forhold til vurdering, hvor jeg har bedt om at den produserer en tekst som skal liksom være en elevbesvarelse av en elev på 10 år. Nå synes jeg kanskje at denne teksten er litt avansert hvis den skulle vært skrevet av en 10-åring, men når du skal jobbe med vurdering, så trenger du kanskje et utgangspunkt for hvordan kan en sånn type tekst se ut, eller som et eksempel for elevene med at nå skal du skrive en tekst, og den, her er et eksempel på en type besvarelse som jeg tenker at du skal lage. Modellering synes jeg alltid en fin ting. Her har jeg en modelltekst på en elevbesvarelse knyttet til hvorfor menneskerettigheter så viktige. Og da forklarer den eleven for eksempel at det regler som sier hvordan alle mennesker skal behandles, og at disse reglene viktige, for det hjelper oss å sørge for at alle behandles rettferdig og med respekt, for eksempel. Og der har du jo noen sånne punkter sånn at dette bør være med i forståelsen av menneskerettighetene, tenker jeg da. Og så er det jo fint for elever også, og ikke at de skal skrive av den som er her, så akkurat i dette tilfellet så kanskje ikke dette en tekst som elevene skal se, men for andre mål som jeg jobbet med så har modelltekst vært veldig fint. Akkurat her tenker jeg at det for lærerens vurdering hva bør være med i en sånn type tekst. Og avslutningsvis, vurdering. Jeg har spurt noe om hvordan kan man vurdere elevene knyttet til kompetansemål og dette undervisningsopplegget, og da kommer den med noen forslag. Jeg ser det at vurderingen har, når jeg ber om det, så har den en tendens til å bli litt generisk. Altså den tar litt sånn overordnet blikk på vurderingspraksis og snakker om formative og summative vurderinger. Men man kan få utdypet dette her også noe mer ved å stille flere spørsmål inn. Så det noe av det som jeg har lekt meg litt med, og som jeg tenker kan være en kjempegod støtte i en travel hverdag til å få litt inspirasjon. Så er det som sagt ikke fasitsvar, det jo også læreren som har designet undervisningen for sine elever, men jeg tenker at dette noe man bør ta en titt på. Absolutt, takk for dine refleksjoner, Eva, og så vel vår oppfordring til dere lærere å faktisk leke med ChatGPT og finne hva den god til og hva den ikke så god til. Takk for i dag!